Det er som faen, jeg bare står, jeg kan ikke gjøre noe, jeg kan hive to. Jeg tjener penger som faen, jeg får nå i midten. Stekk for deg, hore. Nei, jeg tror i midten. Oh no, you're dead, man! Oh, you got the kill, dude! Nå, sikker vekk. For det er spørsmålet da. Jeg løp mot deg, Henrik. Jeg løp mot deg. Hvis han løp. Løp! Henrik. Ja, ja, safe så. Du, hva? Don't push the lane. Lane. Still missing, mate. Careful, mate. Ja. Lane is getting pushed. Oh, ja, en gråse, ja. Missa fortsatt to stykker, så vær forsiktig. Ups. Det motsatte av det jeg gjør, altså. Da er jeg nå begynner å komme tilbake på lanes. Midt på toppen! Så det er... Nei, jeg kan disrupte. Ritter jeg bort noe, da. Hvordan kan man se det? Ups! Har du spilt den 3-1 før, eller? Ja. Gikk så mye damage, men... Gi meg en sånn healing, da. Ikke dotten, men... Jeg spilte den på forrige. Han er så sur på den, Henrik! Du vet du har healing, ikke sant? Jep. Men om jeg hiver på den. Nei... Living armor? Ja, den har ikke enda. Oh my jeez. Så forsøkte jeg å få ta, men nå kommer jo en til som gjør. Nei, jeg skal ha manja. Manja? Manja. Jeg må bli level 3 nå, så blir det der spams. Driver han og reger nå, mana. For back, ja. Seriøs. Dang. Det er jævlig trøy av denne. Ja, dere har bare to. Ikke trøy det, men det er bare å prøve alt jeg kan, liksom. Nei, men de pusher som faen. Nå regger den, Henrik. Jævlig. Ah, jeg får ikke gjort noe annet. Bare freeform, du. Samme stopp, sier. Ja, jeg driver på en. Ja, altså. Ja. Miss en bot. Ja, han pyller. I has no ward money. I am broke. Oi! Satan for en lag jeg fikk når jeg brukte beinen. Da. Nå må du løpe, Henrik. Jeg løper mot det. Ja, jeg vet. My spotter guides me. Au. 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 Jeg fikk pikk liten sted. Ja, han puller. Du har heal, har ikke det? Nei, ikke noe. Oi, ikke sånn! Da dreper jeg han. Henrik! Goddammit! Sorry! Jeg skriver bare damage, jeg skriver bare damage! Det er derfor jeg castler meg, og... Ja! Jeg skriver bare castler det. Og nå har jeg hvertfall healet, altså, det da. Ja, det er noe bra dere, hvertfall. Ja. Kan jeg løpe og pulle ned en gang, så kommer noe. Jeg sier miss, mate! Ja, jeg sa miss. Jo, for jeg måtte sjekke. Han var jo død. Ja, nei, kom. Hallo, hei, hei, hei! Do something, no! Han kunne ikke stoppe meg. Eat hash bin coolen. I called miss! Look at chat mate! Missing top! It says. Shoot him up! My aim is truer than it. Ta-da-da. Snipe hunt.
My spotter directs. Forbanna spørsmål, da. Du traff han. La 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 la. Of course. Han hakker egen. Åh. Push litt, da. Still missing top mate, careful middle. Trick shot. Jeg har jo level 3, jeg skal jo... Der, ja. Stop me! Pass på, Varg. Tre bot, ja. Skal ikke sa vel miss, skal ikke sin. Løp satt over. Oi, oi, oi. Nå kan man komme og ganke bot, for nå begynner jeg å kose veldig mye henne. Jeg koser veldig mye topp. Jeg kan begynne å bevege meg litt. Selv om han midden, han burde nok kunne klare seg lett. Jeg må ha blitt ganket to av. First blood, eller ikke first blood, men første gangen. Line of sight. Ja, han beveger vi videre. Nedover til nok. Det ser ut som han slår også. Ja, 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 ja. Ok, han vil gå midden, han, så dere fuck. Gjør alle lev. Gjør alle lev, mate. Nå er det tre botter jeg pusher som faen. Nei, jeg drepte han igjen da. Fikk du han igjen? Han kun ka. Ja. Nei. Så ikke. Skrik ut meg når du sliter. No problem, mate. Jeg tenker mann, jeg har bare hivet mann på meg. Ja, kom. Mann, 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 yeah! Kristian har opps nå da, det er en del som er... Drow... Kunker er midd blant annet. Det kippet har skjedd mitt eget skritt. Spot on! Tilshot! Going ballistic! Åh! Jeg må bare release. Yeah. Nesten. As you say. Yes. Ja, jeg kan begynne å pushe litt, kanskje. Kunk opp siden. Kunk opp for innvisen. Marked for death. Nei, det er ikke nok. Sure is shooting. Radiant structures are fortified. My spotter guides me. Nå er det mange som er miss. To miss mid. Yes! Spotted! Japp, så hit! Kristian? Sorry. Kunkari. Stjer med lønning. Haha, nice, Kristian. Og titta fram, puff! Ja, jeg på tide å pushe litt, Len. Dag og viser å dro seg. Du, dette laser-ting. Ikke gå helt med! Ikke gå! Ja, ikke hukka! Du glaser til den veien som kommer. My spotter direct. Åh, en som tepper jeg inn. Han kunka. Åh, jeg trodde han kastet noe, for han hadde armer opp litt. Ja, det så sånn ut. Enig i det. Men det var tepe-casting nå, sikkert derfor. Jette! Misset to topp nå. Kan han regle løpe som faen ned mot dere. Ai, ai, ai! Oh, oi, oi, oi! Ut!
Jeg gir deg mana her, for jeg må holde meg bak, altså. Hohoho! Da kommer løperen ut her. Kanskje skal bare gå back. Er det gull? Nei, jeg går back. Jeg kan tepe ut til det snart, da, Kristian. Ta haste rune, ja. Nei, vet du hva. To stykker. Hva er T på midten? Nice. Slakk. Jeg tror det. Hjelp han! Nå går det på. Fader, jeg kommer multi nå. T på enda. Jeg T på akkurat to. Jeg kan pushe litt. Much obliged. Tenk deg et shit derfra, Drake, Vic. Hvorfor skytte så jævla tårna der borte? Få så mye spenk for deg. Det er sånn. Åh, sånn. Nei. Nei, den rekker ikke bort. Thank you. Kom og draw skal fage seg. Har du mana boots? Nice. Skikke ut det på, ja da. Yes! Yeah! Jeg tror jeg venter litt med ulti ned, for jeg ikke så god med. She's going for it! He's going for it! Nooooooo! Skyt han! Kill him! Han er ikke galt. Ta han her, se for da. Miss bot. Hoppa ut direkte. Nei, han er ikke tilbake. Jeg er missa inn, altså. Åh! Nice! Kung. Han kunker, aaaaaaah! Keep going, keep going! NEI! Kunker han 83 opp igjen! Han har TP, nå kunne TP han ned, og så bare ulti han. Jeg springer ned mot han, jeg får ulti. Jeg får det. Nei, da sprang han, piss. Ei, help! Ja, Erik sitter og spiller. Gjør så tid som hun løper etter henne. Ja. It's the chance! Boom, headshot! Oi. Shoot him! Keep shooting! Åh, no! Oh, gjør damage. Åh, se hopen han da! Drepp han! Bak oss, bak oss, bak oss! Nei, pass oss, hjelp meg! Stopp han! Åh, det var ikke høy. Dullo! Faen, jeg ser meg for da! Piss! Ja, jeg døde, ja. Jeg kan få tårnet, jeg kan få tårnet. TP'en er med igjen nå. Å, herregud, for HP! Det nei! Å, nei! Prøv det. Sitte boomfucking fast i den driten, da. Kill him! Yes? Cut him off, cut him off! Løp bort, cut off. Kill. Nååååå! Cut him off! Error! Tide er miss. Han har en draw under tårnet, egentlig. Ja, ja, men. Hun står. Der er han. På vei. Mana, mana, please. Yes!
Det er det du sa, ja. 5 seconds, man. 5 seconds, 4, 3, 2, 1. Get ready. Boing! Ah, nei! No! Åh, oh, yes! Må hold syn på! Ah, nice! Kunne jeg blasa! Oh, shit! Stå her. På lepp. Han tepper inn, tepper inn! Oh, shit, hva? Oh, hjelp meg, guys. Begynner å lasere mot. Hva står det? Gjør noe annet, sånn. My name is Snap, where I shoot people in the face, dude, like every face. Nei, helse. Ja, ja. Kristian, kom her, kom her. Der var poppet, ok? Spis her borte. Ja. Går du i mekk, eller? Traffic. Nei. Hallo! Trapp, walk oppe! Walk oppe! Guys! Du skal gå vekk fra trapp! Der er det ulti. Kommer gul inn også. Ah, hjelp meg, hjelp meg, du! Jeg ser det da. Jeg popper opp, jeg burde skyte til trærne. Åh, shit, nei. Kom igjen, sånn skyte med unnsynlig. Oi da, ta damage! Ditt at ta damage! Oh. Faen at han plutselig sto der oppe av alle fuckings posene. Mm. Fitt. Han skal være redd litt da, bror, vi har vært der hele tiden. Han var stupid. Nei, det er ikke bare, smart. Bæ! Hvor er det? TP er bort. Oh. Han TP er. Yes. Bare slå av. Da tepper jeg inn! Ja, han tar jeg. Dere har jo han, dere er jo 4 mot 1. 2. Jeg skyter på den andre fingeren på. Sweet! Pop der vi kan. Ja, nå fikk jeg slark opp. Oh, slark! He's so silly. Chase sa ikke han nå. Nei, han kan jo. Det her. Oh, shit! Help! Nice, nice, nice! Jeg kom inn, sweet. Woo! This will come in handy. Save your head! Det gjorde du. Der står du foran bare! Pshu! Au! Kristian, forsiktig nå da! Han spytter meg! Ace, baby! Hva er det vel selv? Jeg ble helt dritten på ditt igjen. Spring opp her, jeg har tatt tårnet. I give manoferien, yes! I has manoferien! Fitt oppe. Blink deg, jeg er på skjær og skjønner. Yes! Går ikke å gjøre noe annet enn å hyle. Ja, det funker det så f***. Here it goes, Habs. Farm mode. Nice. Of course! Det er en ting jeg klikker om, han hyler hans nærmeste trykk. Åh, kunne sant da bak meg jukker det? Åh, så nå dør han for å være stupid. Stab him! Punch him! Ja! Det var like før han kom sunnet. Men like før, is that good enough? Not close enough. On target. Yeah. Han er vekk. Target practice paying off. Faen, hvordan det har vært sånn her? Oi, det har det helt sikkert. Gjør kjører chili? Nei. Åh, jeg prøver. Han har rocket fast. Han går på han. Ja. Kommer ned, da. Herregud. Hva skjedde?
Han hoppet på han og blinket noe. Okay, men for you in 10 seconds, 10 seconds. Grow a jump to face, boots. What? Jo. Lul, jeg har sentry wards. Opp, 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 fortsett! Come on now, guys! Løp alt det kan! Ja, men jeg vet ikke stilen! Jeg står i skogen her, jeg. Guys, jeg fanger. Creep, I'm in. Stupid creep. Oh, det er hore. Yeah, you're dead, boy! Preff de han, du! Jeg behøvde med dagen, men ja. Nå, han sur. Sam behøver jeg... Shit, den dritten etter. Nei, det var jo jeg ute med takk da, please. Jesus. Det var jo det, ja. I got better for you in 4 seconds. Ah, du has food. Eat lead. Butterfly. Herregud, hva skjedde det med gamen egentlig? Jeg trodde vi hadde tapt det. Nei. Med botlane min. Jeg hadde jo en drink. Får vi altså... Ok, bruk stiltiden min da. Bare for det. Hvorfor ikke gjør det da? Se da, se da! Damage, damage, damage! Kom her, smal! Kom her, smal! Sam, bare popp ulten din, seriøst! Den var evig! Ja, det tror jeg, men gå full retard! Jeg vil ikke mer! Abandon! Boom! Kom her, jeg har skid. Come on, do it. Yes, jeg rakte! Nei! Shit, shit, shit. Fredrik? Jeg skulle ulti, jeg. Nei, jeg bare slo. Ok, vi ser ikke. Godt takk, greia. Oi! Åh! Nei, jeg mistet hunden! Åh! Åh! My puppy! Mana, hvis du kan. Ingen som ser, men vet jeg hva står der hodet med? Står der og leecha XP. Løp du, løp du. Ja! La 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 la. Nåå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 å
kom jeg for? Jeg løpte bare treng! You're right. What? Han... Ohohoho! Vi skal. Jeg banket outro. Det kom ut med deg, så må du TP med deg. Ja. Du tar meg med drums. Nei, de begynte å kaste han så tidlig. Nei. Traff noe han da. Jeg skal trade, så jeg skal bare stå den. Se da, stemmer! Du, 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 du! Tar han det. Tar han den, power! TP me! Begynner TP. Jeg gir mana sabba om to. Det er mine! Tju! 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 Getting so rich! Nope! Jeg mister armen din, for jeg står og tar imot så mye skudd på han. Ja, ja! Ja, ja! Ah! Jeg skriver bare! Jeg skriver bare til B! Sniping. The enemy's bottom barracks has fallen.
The enemy's bottom base. Haha, get sniped! Sniped by han der nå. Han var lov. Nei, jeg fikk ikke stole! Uh-oh. Poppa ut i pann. Hvor redde han faen? Han kommer med ulti nå, der da. Out of fucking nowhere, sma- Haha, bitch! Oh! Heal me! Du dør! Oh, yes! Oi, se på speeden skit på nå da! Så etter Peter Butterfly. Nick, menn ja. Ja, nei. Pew, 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 pew! Ruin your life, mate! Pew, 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 pew! Oh! Ah! Dritt! Oh, jeg var så close på døde der! And that we ask for the fight. Alt vi kan. Oh, you guys will get high! Yeah, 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 you guys will get high!